Her står vi med Isabellas innertelt. Det er et innertelt som passer både ute i teltet, men også i annekset. Skal vi vise hvordan det kan gjøres? Det er altså disse klemmene som vi fester på stangen. Så enkelt kan det gjøres. Skal vi se. Her kan vi få det fint og koselig. Vil du lese mer om disse teltene, så gå inn på Isabella sin hjemmeside.